Da, folkens, sitter jeg her med Dina Nikolaisen. Du har nettopp vunnet ponyklassen, ponykategori 1-21, du. Ja. Gratulerer så masse. Tusen takk. Hvordan føles det? Veldig deilig. Du er fra Sarpsborg? Ja. Men hvilken klubb er du rir for? Skogan. Skogan. Reiser du hit og trener, eller trener du i Sarpsborg? Jeg trener i Sarpsborg. I Sarpsborg? Ja. Akkurat. Hvor lenge har du holdt på med hester? Jeg vet ikke helt. Jeg har drevet med konkurranseridning i 3 år. Eller mer, jeg vet ikke. Ja, cirka det. Ja. Ja. Akkurat. Men du synes det er gøy, eller? Ja, veldig. Ja. Hvordan er det følelsen av å vinne og få nasjonalsangen spilt for seg? Det er veldig morsomt. Ja. Kom tårene, eller? Nei. Du klarte å holde tilbake igjen? Ja. Skal du ri mer denne helgen her, eller? Hele neste helg også, eller er det denne helgen? Neste helg også. Så skal du være her da, eller skal du reise hjem i mellomtiden? Jeg skal være her. Skal du være her? Ja. Du er 2 uker på reise du nå? Ja. Fra Sarpsborg? Ja. Ja, er det gøy? Veldig. Ja. Du, gratulerer så masse som vinner. Og så håper jeg å få deg tilbake i vinnerstolen her på podiet. Ja.